Klokka ett. Jeg sovna ikke før klokka var sånn 4:30 i natt. Jeg gruer meg, men jeg gleder meg mest selvfølgelig, men jeg gruer meg også litt grann til i dag. Som dere ser så skal jeg ha lanseringsfest for boka mi, og jeg gleder meg 90%, og så gruer jeg meg 10%. Og det er fordi at de 10% er det her stresset med at alle er på ett sted for en person sin skyld. Og at jeg skal holde tale. Jeg har jo stressa i flere dager nå med å prøve å finne klær, eller kjøpe klær, som jeg tenkte jeg skulle ha på til kvelden. Men ender alltid opp med å kjøpe en bukse jeg ikke skal bruke, men til hverdags. En jakke jeg ikke skal bruke i kvelden, men til hverdags. Ikke sant? Og så tenker jeg, men jeg har jo en veldig kul jumpsuit selv, som jeg aldri har brukt. Som er litt for stor, men som jeg vurderer å bruke. Og jeg må finne ut av det ganske snart. Fordi klokka er ett, som sagt. Og om 4 timer så kommer det et par hit. Så vi skal ta et par drinker, og så stikker vi ned til Barcode, hvor lanseringsfesten er sammen, da. Det begynner 7, men jeg tenker at vi skal være der 6:30. Så jeg gleder meg. Det kommer så mange fine mennesker. Og så kommer det også noen som har med seg noen som jeg gleder meg til å hilse på. Så det blir hyggelig. Jeg gleder meg. Å, gruer meg litt. Å, gud, jeg må ha med noe mat. Frokost! I dag føler jeg det er veldig greit å spise sånn her frokost. Oh my gosh, den var kjempesvær. Det er jo to toast. Jeg kunne velge mellom en halv eller en hel toast. Og dette er en hel toast. Mm. En cola. Veldig greit. Så nå sitter jeg og Markus og ser på, hva heter det igjen, Kongsvik-familiene. Nei, men faen! Ok, mens jeg venter på overraskelsen, så kan jeg jo... Det var forresten Camilla og jentene som kom, siden vi skal reise ned sammen. Så mens jeg venter, skal jeg vise dere outfitten. På mitt motete kjøkken. Nå er de klare, ok. Jeg kommer! Hallo? Camilla, hvorfor står du sånn? Nei! Nei, tuller du! Å, den var så fin! Den laget den for den er sprudlende, og så god for løvet her. Oh my gosh! Hva så søt! Det er fra Markus, meg, Sheila, Clarice, Jojo og Mathilde. Nei! Det fortjener du. Let go! Camilla! Alt er det fineste valget. Fine kjæresten min! Fin! Så er jeg så fine venninner, så sexy, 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 sexy! Kanskje du skal åpne bak, Camilla? Ok. Jeg klarer ikke å bøye beina igjen. Nei, det er brisen, ja. Look at my ladies! Wow, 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 wow! Da-da-da-da-da! Da-da-da-da-da! Here it is! Wow, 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 wow! Og Melissa her! Wow! Camilla skal holde tale. Robin! Og jeg har så fine venner! Nellys boklansering for Løvetannbarnet.
veldig hyggelig å se så mange her i kveld. Jeg vil egentlig bare først og fremst si tusen takk for at vi har fått lov til å gi ut den fantastiske boka di. En berettelse om en tøff barndom og ungdomstid. Jeg vet hvor viktig denne boka har vært for deg, og jeg vet at den er viktig for veldig mange andre også. Og selv om jeg vet at det har vært en prosess for deg på godt og vondt, så er jeg så imponert over hvordan du gjennom historien din også gir ADHD et ansikt og setter fokus på psykisk helse. Ja, liten applaus. Jeg er så veldig imponert over hvor sterkt du står i dag, til tross for all motgang opp igjennom, for du er virkelig et løvetannbarn, Nelly. Så nå vil jeg faktisk gi ordet til en av Nellys venner, som også hadde lyst til å si noe til Nelly. Camilla, vær så god. Jeg er så stolt av deg. Jeg får ikke sagt det nok. Jeg skal prøve å ikke gråte nå, og du får heller ikke lov til å gråte, vær så snill. Men jeg og Nelly, vi ble kjent for litt over 5 år siden, ved at begge to flyttet til Oslo. Vi hadde ikke familie her, vi hadde ikke mange venner her. Egentlig det var bare oss to, og en roomie, som vi bonde over at vi ikke likte. Men nok om det. Vi ble i hvert fall veldig gode venner. Og en ting, Nelly, som du har lært meg, og som du kommer til å lære så mange gjennom boka di, er at det er ikke farlig å ha følelsene sine på utsida. Jeg har aldri sagt det her til Nelly, og hjertet mitt slår, fordi det er veldig skummelt å si det foran folk. Men da er det mer ekte, føler jeg. Og jeg turte ikke å vise følelsene mine på utsida. Så ved å hjelpe deg, så hjelper du meg også. Og det takker jeg deg veldig for det er ikke farlig å ha følelsene sine på utsida. Det er ikke farlig å gå gjennom tunge situasjoner. Og det er veldig fint. Boka di er så viktig, Nelly. Du er så viktig. Og jeg er så stolt av deg nok en gang. Tusen takk for at du er du, og tusen takk for at jeg får ha deg i livet mitt. At jeg er super stolt av deg, og jeg vet at du har vært så nervøs for å gi ut denne boka her. Jeg har vært nervøs på dine vegne, jeg vet hvordan det føles. Og jeg vil bare si at jeg er super stolt av deg. Jeg vet at denne boken er superviktig. Du er superviktig, som Camilla sier. Vi tok ingen av oss med oss vin nå. Nei, faen! Nei. Vil du ha det? Ja, jeg vil gjerne ha det. Hvordan har du det akkurat nå? Jeg er kjempenervøs. Jeg har snakket litt rundt med folk her i dag om at det er så ironisk, det yrket jeg har, og at jeg hater den oppmerksomheten her. Eller jeg hater den ikke, nå begynner jeg å liksom komme litt inn i det. Men at man elsker å få den oppmerksomheten på YouTube, men så kommer de hit, og så er det liksom fjesen mitt på alle bordet. Jeg synes det er litt sånn, men jeg synes det er veldig hyggelig at det er så mange. Jeg synes det er veldig interessant det du sier med oppmerksomheten fra nett, og oppmerksomheten fra at et menneske står inntil deg og sier noe. Ja. Kan ikke du si hva som er forskjellen? Nei, det er jo det at når man sitter liksom på jenterommet og lager en YouTube-video eller en Instagram-video, så har man så kontroll over hva man legger ut, og man klipper det sammen av. Ok, man er ikke så smart, men så klipper man seg smart. Og så sitter man her, og så snakker vi sammen, og så må jeg tenke over hva jeg sier, det er ikke annet til. Spesielt med en sterk ADHD, så kan jeg si veldig mye, så du som filmer, klipper dumme ting, er du grei. Nå får jeg lyst til å være litt streng med deg med en gang. Nei, det synes jeg ikke noe. Litt grann, ikke si at det er dum. Du har gitt ut en bok. Man er ikke dum når man gir ut bok. Finnes det ikke dumme folk som skriver bøker? Jo da, det gjør det. Han heter Donald Trump. Ja! Men folk som skriver om livsberetningen sin, ja, og ønsker å gjøre det med en grunnmur i at du ønsker å hjelpe andre, da er du ikke dum. Nei, ok da. Takk. Kan du ta til det? Ja, super. Ja. Og så skal vi gå litt mer inn i boka. Ok. Hva er et løvetannbarn? Altså, det jeg liker å si da, er at en løvetann, den gror faen av hvor som helst. Den kommer seg gjennom hvor som helst.
Folk sier det er ugress. Jeg synes ikke det er ugress. Jeg synes det er en veldig vakker blomst. Men det trenger seg gjennom asfalt, og er da en indikasjon på at når man er et løvetannbarn, så trenger man seg gjennom til tross for dårlig barndom, traumatiske greier, så kommer man så opp, og så blir man til noe. Og det føler du at du ja, sprengte gjennom asfalten? Ja, jeg føler litt det. Er det det du tror? Du har det, dere! Sånn? High five for litt panikk anfall og sånn. Ja, vet du hva, som jeg får lyst til å si til deg, for først har jeg lyst til å ta deg litt i hånda. Og hvis du får lyst til å reise deg opp, så gjør du det. Reise meg opp og si takk. Nei, du trenger ikke å si takk, men for oss med panikkangst, det å bli satt i en stol og bli bedt om å sitte der til noen sier at det er greit at noen reiser deg opp, er helt jævlig. Ja, det er jo. Så hvis du får lyst til å reise deg opp, så er det ingen her som bryr seg, ikke sant? Nei. Da tar vi en liten runde rundt, men jeg merker når jeg snakker med deg, så er du all over the shop, som det heter, og det har jeg funnet. Er det positivt? Det er, jeg elsker sånne folk, jeg, som kan snakke der og her, og, men som er, ja, du, jeg er jo sånn selv, så jeg elsker meg selv. Ja, ja. Jeg skrev jo denne boka her fordi jeg vil at de som føler seg alene skal føle at de ikke er alene. Da jeg satt i fosterhjem, så... Jeg vil ikke si at jeg følte meg så veldig alene, men jeg savnet en person som sa til meg, og som på en måte strøk meg på ryggen og sa at dette er ikke din feil. Dette er ikke, det er ikke din feil at du sitter her, det er barnevernet som prøver å redde livet ditt på en måte ved å plassere deg et annet sted. Og det er det jeg vil med boka da, at jeg på en måte, i starten så var det ikke bevisst, men så ble det bevisst etter hvert, at jeg skriver veldig muntlig. Og det er fordi at jeg vil at de som sitter og leser skal føle at jeg er der, og kan støtte dem, og kan liksom vise at dette går helt fint på en måte. Det er en jævlig kjip situasjon nå. Når du blir voksen, så blir det en styrke som du kommer til å ta med deg videre. Fordi det er et veldig tungt tema, det å få en tenåring, et barn tenåring, til å forstå at på et eller annet tidspunkt så snur du, og du blir bedre, og du blir den løvetannen som har... Det er akkurat det. Som er så viktig å se og vise at tunnelen er kanskje jævlig lang, men det er et lys der. Nå skal vi ikke bare snakke om hva du har fått til. Nei, det gjør jeg ikke. Jo. Nei, jo, vi skal det. Si noe du er stolt av du har fått til. Nei, boka liksom. Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva jeg er flink til. Nå er det en god venn, kanskje? Du blir ille berørt når jeg ber deg si noe fint om deg selv. Ja, men jeg er ikke så glad i det. Men er det så viktig? Fordi, jo, det er det. Fordi du har gitt henne en bok, fordi du ønsker å gi unge et håp, ikke sant? Ja. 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 Og da må du være det håpet. Ja. Og så må du tro på det selv. Ja. Fordi en ting jeg lurer på med... jeg ser deg flere i underholdningsbransjen her. Selv kommer jeg fra dinosaur-tiden til lineært TV. og har stilt meg selv spørsmålet, hvorfor i faen valgte jeg det ikke her? For du får ganske mye dritt når man stikker seg frem. Man gjør det. Ja. Ja. Og du har jo fått dritt fra du var unge. Har du noen forståelse for ditt eget valg av hva du har... endte opp med å gjøre? Altså, det startet jo... Jeg er veldig glad for at ikke jeg var med på Perra og fikk liksom 80 000 følgere på en dag. Da hadde jeg ikke klart. Men jeg bygde meg opp og har gjort det i 6 år eller noe sånt. Og det har på en måte gått fra dag til dag. Og man får liksom hardere og hardere hud. Jeg får relativt egentlig ganske lite, veldig mye sånn sterke hater deg enn hodet, liksom. Men det er mest sånn børster aldri håret. Grint, liksom, børster aldri håret. Nei, børster sjelden håret. Jeg liker volum, er det noe? Du sier nå at du fortsatt opplever at mørket kommer. Har du andre teknikker for å ta imot? Mørken er jo depresjonen og angsten, vil jeg tro, når du kaller det mørket. Har du noen nøkler som gjør det enklere nå enn for 10 år siden? Ja, definitivt. Jeg har lært meg å kjenne når det kommer. Det er jo noen ganger at det kommer litt bråere på enn du på en måte var klar for. Men som regel så kjenner jeg at det kommer, og da presser jeg meg selv til å gjøre litt ting. Gå litt oftere ut, si oftere ja til å henge med folk, sånn at jeg på en måte, klarer å pushe det litt unna. Ellers er det å sove. Sove hele tiden, sove. Men du jobber jo, du er en hardtarbeidende... Ja, det høres jo ikke sånn ut. Nei, det gjør ikke det. Nei, jeg sover og sover og sover og sover. Nei, jeg bare lager masse greier. Men i de periodene så blir jeg fram et vloggkamera, og så forteller jeg hvordan jeg har det. Klarer du å kjenne på stolthet av det?
Ja. Men det er vel at jeg har vært åpen hele livet. Jeg har snakket med så mange folk fra barnevern og fra alle slags mulige kriker og kroker, at for meg så er det ikke noe. Jeg gruer meg på en måte aldri til å publisere noe. For jeg er veldig sånn, jeg er veldig i meg selv, og jeg vet at det jeg sier er den jeg er, og at det hjelper så mange. Så for meg så er det på en måte, jeg føler ikke så mye stolthet, men det er bare sånn, bare prater fordi jeg vet at det hjelper. Vet du hva jeg synes du skal? Skal bli flinkere til, du skal på do, for det er veldig noen basale behov, ja. Men så synes jeg du skal ta med deg denne kvelden her, det har kommet masse av venner ja. For å feire deg. Ja, det er fans. Nei, jo. Det skal du ikke bli. Nei, vet du hva du skal bli? Hva er du da? Stolt. Stolt, jeg skal, ja, men jeg er stolt. Ja. Ja. Det er gøyest i verden å drive med. Ja, det er ganske. Du har skrevet en bok. Du har vært gjennom en barndom få, heldigvis, slipper å gå gjennom. Ja. Og så sitter du her. Sammen med deg? Ja! Ja! Og jeg hyller deg, og jeg sier gratulerer med en veldig fin og viktig bok, Nelly. Jeg takk. Bruker ikke det gamle navnet ditt. Nei. For meg så er du Nelly. Ja, men det er jo og den her. Herfra så går det bare. Thank you. Takk. Bare kan se ut fra håret, så er det et par uker siden lanseringen, og jeg forklarte dere jo i starten av videoen om hvorfor jeg ikke har fått publisert videoen før nå. Det er jo veldig ulikt meg, og ja, i dag er det tirsdag 2. november, og i morgen så er det jo 3 uker siden lanseringen, og det er jo veldig ulikt meg at jeg venter så lang tid før jeg publiserer en vlogg. En vlogg pleier jeg å publisere bare et par dager etter at jeg har filmet den. Men som sagt så har jeg hatt det veldig utfordrende. Jeg har hatt enkelte gode dager hvor jeg har vært sosial, og så har jeg på en måte vært utslått igjen
i flere dager etterpå. Og jeg vet ikke, jeg synes det er ekkelt at det varer så lenge, fordi det er lenge siden sist, holdt jeg på å si. Men, takk for at dere er tålmodige med meg, takk for at dere har sett denne videoen. Den har vært litt treig, kanskje, fordi det har vært veldig mye prating. Men jeg synes at det kom fram veldig mange fine ord i den vloggen, og derfor så... Det var vanskelig å plukke ut hva jeg ikke skulle ha med da, for å si det sånn. Jeg klarte jo ikke å holde en tale. Jeg begynte jo bare å grine. Jeg hadde forberedt meg en liten tale som jeg skulle si, og jeg skulle være morsom. Men jeg fikk totalt jernteppe, og når jeg så menneskene inn i øynene når jeg sto på den scenen, så begynte jeg bare å gråte. Jeg klarte ikke, det var veldig overveldende. Veldene. Altså, jeg hater de to hårene her. Billy Ray Cyrus. Men jeg vil bare benytte anledningen til å takke Egmont for tiltroen jeg har fått, heter det det. At jeg har fått lov til å fortelle og formulere min egen historie, og at jeg har fått gjort alt jeg har ønsket hele veien. Jeg kunne ikke bedt om et bedre forlag. Det betyr så mye for meg, og det har gitt meg så mye motivasjon opp gjennom hele skrivningen av boka. Og jeg har på en måte aldri, jeg har ikke holdt tilbake på noen ting, fordi jeg vet at jeg har hatt det forlaget i ryggen hele veien, og det har vært veldig avgjørende for hvordan boka ble til slutt. Så tusen hjertelig takk for at dere har troen på meg, og at dere har motivert meg hele veien, og fulgt meg tett opp, og alltid vært der når jeg har lurt på noe, eller bare ville fortelle at det har vært litt vanskelig. Og så har jeg lyst til å takke dere som ser på, som var veldig tålmodige i perioden hvor jeg skrev bok. Jeg fortalte jo ikke hva det var, men jeg var jo mye borte fra YouTube, grunnet skriving, og at jeg valgte å ville bruke den reserveenergien jeg hadde da jeg ikke skrev, til å være med venner, eller sove. Så yes! Tusen hjertelig takk til alle vennene mine som dukket opp. Som jeg også skrev i videoen, så har det her vist seg å være min viktigste og beste dag i livet. Og det å se at det er så mange mennesker som har lyst til å feire meg, det betydde alt. Men jeg tenker at jeg avslutter vloggen her. Den har blitt veldig lang, men veldig fin. Jeg kommer sterkere tilbake på YouTube. Jeg synes nesten det er litt lettere å vlogge akkurat nå. Det kan hende at jeg kommer til å slenge inn en under dyna og en løvetannbarna snart. Jeg savner jo veldig å sitte og lage videoer. Det som er fint med å være åpen sånn som jeg er jo at jeg også tiltrekker meg et publikum som er i samme båt. Ganske mange i hvert fall, så veldig mange av dere har forståelsen for at jeg kommer og går litt, og det roer meg veldig. Jeg hadde ikke det før, men nå har jeg lært meg at dere forstår, og dere ber meg om å ta pauser. Problemet er at jeg vet ikke hvor lange de pausene burde være. Vi får håpe at jeg får en psykolog på fiskekroken snart. Det hadde jeg trengt. Men tusen takk. Jeg er veldig glad i dere. Takk for all støtten. Hvis dere har lyst til å kjøpe boka, så finnes den i beskrivelsen. Yes. Klemmer nuss. Over og ut.